Hovedretten er spist opp, og det er tid for quiz hjemme hos Susanne. Da er det klart for underholdning. Jeg er journalist, og jeg har gravd i dokk. Jeg vil være med på dette. Nei, vil ikke jeg være med på det hele tatt. Og klar? Ja. Og gjestene svarer gjennom mobilene sine. I 2004 sa Katrine at dette var den verste sjekkereplikken hun hadde blitt utsatt for. Vil du bli med meg hjem og se på Bare redden menn? Du minner meg om mora mi. Kan jeg kjøpe deg en drink? Kan jeg få kjøpe sex av deg for 2000 kroner? Eller du er litt støvete. Jeg tror jeg må feie over deg. Ja, det er grønn! Det er gul, Svein. Det er grønn feil! Hvordan kunne du ta feil, Katrine? Inni mitt hode så var det 1000 kroner han sa. Jeg var ikke klar over at jeg hadde vært så mye, så jeg svarte da feil på det. Kjæresten til Glenn heter Camilla. Hva var det Camilla ville da hun skrev på veggen til Glenn for første gang? Hun lurte på hvorfor han hadde drinta midt på natta. Hun skjelte han ut for SMS-bombardering. Eller, ja, ok. Jeg skulle få lov å lese ferdig. Ja, de var raske på avtrykken her. Jeg bare... Alle er enige om at Glenn har ringt deg midt på natta, og hun lurer på hvorfor. Jeg svarte meg en gang, når jeg er raskest. Neste spørsmål. Hva gjorde 5 år gamle Katrine mot sin lillebror? Lurte han til å stjele godteri som hun selv spist? Tegnet så mye på han med tusj at han fortsatt har senskader? Ga han såpevann og drikk sånn at han endte på sykehus? Eller dyttet han ned fra en stein sånn at han brakk armen? Jeg vet. Det er grusomt. Jeg angrer på det den dag i dag. Han drakk så mye såpa og måtte inn og pumpa. Nei. Ja. Jo. Det var ikke småtteri. Ja, det var faktisk helt sjukt. Ja. Det var... Hun hadde rett og slett... Han servert en såpa. Hun fikk dårlig samvittighet da. Ja, det var liksom... Hun fikk så dårlig samvittighet nå. Alt har gått bra, og liksom alle er friske og raske. Og nå så at hun fikk ordentlig dårlig samvittighet da, for akkurat det. Ja. Da går vi bare videre. Hva er navnet på Sveins diktsamling som kom ut i 2014? Svein Østvik, en diktsamling. Drikk meg fin, Sveins verden eller Mamma, jeg vil hjem. Nei. Drikk meg fin! Takk skal du ha! Det var pseudonym du er ditt der! Hva syntes du om svaret til Glenn? Ja, men jeg skjønner jo at ishockeyspillere tror at det må jo... Hvis Chartersvein skal ha gitt ut noe, så må det være noe sånt. Ja, kanskje du skulle gjort det? Ja, det er jo... Ja, jeg får skrive en bok som heter det da. Nå skal vinneren kåres. Og det... ble Svein! Ja! Ah, så gøy å bli med. Mamma Norge, ole, ole, ole. Jeg er prins av Hurum, hei. Var det gøy å vinne, Svein? Det er jo kult å slå folk. Altså, det er jo alle tror jeg er dum, da. Stokkdom, så det er litt deilig å slå tilbake. Ikke sant? Svein vant! Han var glad, da. Ja, han var det, altså. Dårlig tapper. Ja, og du var en dårlig tapper? Nei, han var en dårlig vinner. Veldig moro, Susanne. Ja, det var kult. Og en fortjent vinner.